Adobe Connect er et videokonferansesystem som de fleste høyskoler og universiteter i Norge har tilgang til. Også veldig mange private bedrifter bruker Adobe Connect. Men det kanskje en del ikke vet, det er at hvis du ikke rekker fram i tide til å sitte med PC-en din, så kan du alltid bli med på et Adobe Connect-møte via mobiltelefonen din, Android, iPhone eller iPaden eller Galaxy-tabben din. Alle disse har gratis Connect-app, og den skal jeg starte opp nå. Nå starter jeg opp Adobe Connect mobil, og så må jeg skrive inn en URL for å komme inn i et møte. Der har jeg allerede gjort klart URL'en til et møterom, og jeg trykker på Next. Og så har jeg kalt at jeg er inne med navnet iPhone. Vanligvis så skriver jeg inn navnet mitt, og så trykker jeg Enter for å gå inn i dette møterommet. Og da er det muligheten til å følge en forelesning med video og diverse andre funksjoner som møtelederen eventuelt velger å bruke i møte. Her ser dere at det er flere bilder som er oppe samtidig her. Jeg har flere valg borte til venstre, der jeg kan velge alle på en gang, eller så kan jeg velge bare PowerPoint-presentasjonen, eller så kan jeg velge å se hvem som er med i samtalen, eller jeg kan se på bare bildet av foreleseren, jeg kan chatte, og jeg kan skrive inn beskjed. Men la oss nå velge denne her. Hvis jeg går bort til PC-en som holder presentasjonen, så skifter jeg fort skjermbilder, slik at du kan følge med i PowerPointen underveis. Du kan høre den som holder presentasjonen fortløpende gjennom Adobe Connect. Og hvis du velger å slå på ditt eget videokamera, så har du også mulighet til det med å slå på webkamera, slik at du også kan få lov til å være med i møtet. Dette avhenger selvfølgelig en del av båndbreddet. Her var det iPhone min. Nei, unnskyld, det er Android-telefonen min som vises bildet, eller så har vi iPaden min som viser bildet her akkurat nå. Disse er de tre videokildene vi har. Hvis jeg nå kjapt kobler vekk, så skal jeg vise hvordan dette her ser ut på iPaden min. Det er enda bedre funksjonalitet. Her blir jo ting mye tydeligere, slik at man kan følge med og få med seg de forskjellige presentasjonene som måtte skje. Her er jeg inne og har valgt en der man ser foreleseren og man ser presentasjonene. I praksis så kunne jeg også holdt presentasjonen via dette verktøyet her. Men jeg bruker det mest personlig, bruker det når jeg ikke rekker å komme fram til undervisningen som jeg skulle vært med på et nettmøte i tide. Da er det ofte at jeg kobler meg inn via min mobile enhet, og så får jeg følt med på dette her likevel. Vit altså at alle studenter og lærere i Norge har tilgang til dette møteverktøyet. Det er det Uninett som sørger for. Mange private bruker det også. Selve applikasjonen for å bli med i dette nettmøtet er gratis, og det heter Connect eller Adobe Connect, og kan lastes ned fra Market eller App Store hos Apple. Lykke til med bruken av Adobe Connect på din mobile device.